i fjernsynet da ser jeg på Dagsrevy og værmelding. De følger med? De følger med, ja. I dag ble den nye hydrauliske valstiglen installert på Tuklekraftverk ved Fekjordfossen, under nærvær av stedlige og statlige myndigheter. Installasjonen ble av flere talere betegnet som historisk, ettersom den er den første valstiglen som er innkjøpt her i landet fra det verdenskjente Bakahoto-produkt, som ligger i det fjerne østen. Filmen fra åpningen er visst enda ikke klar. Så da skal vi i mellomtiden spørre ingeniør Fukuda Yoshihido hvilke perspektiver denne valsediglen åpner. Si meg, ingeniør Fukuda Yoshihido, Takasaki Koyodoba Bakahoto Products. Nihon no kongyo no mondai ippantekin toransu ということ ha hijouni muzukashii mondai na. Sore de mazu saishou ni jukougyo no mondai kara haitte ikitai to omimasu. Agafasaga o no aise. Kara saigo ni 電気の分野においてちょっと赤さんは、ええ、ありがとう、vi takker for disse interessante opplysningene og så skulle vel filmen være på det nærmeste klar